Hva er planen frem mot neste vinter nå? Ja, trene litt og... Ja, det blir mye trening, sikkert. Skal du gå mange turer nå og prøve snøen på grunn av det? Nei, jeg skal ikke gå mange turer inn, jeg blir jo råd, men jeg skal prøve å utnytte snøen litt og... Ja, det er jo... Som regel så i Meråker ligger snøen lengst, så det går an å gå skiturer som regel langt ut i mai, så jeg får prøve å utnytte den i overgangen til løpesesongen, så den drar på seg noen skader. Du har jo sikkert begynt å tenke på hvordan du skal legge opp frem mot neste vinter. Ja, det blir veldig mye likt som i år, at man går tilbake til mer mengde i oktober, november og delvis desember, og for å da... Ja, forhåpentligvis prøve å være i form til Tour de Ski, men man må velge, og den råeste formen får man prøve å toppe inn til Valle Femme. Så du har bestemt deg for at det blir VM som blir hovedmålet? Ja, men kanskje litt, at jeg tørs å være litt mer offensiv i forhold til tidligere år, når mesterskapene tørs å slippe opp nok i forhold til Tour de Ski, sånn at jeg kan, ja. Sånn at det er muligheter. Da Toren var ferdig, så var du i tvil om hva du skulle ha som hovedmål neste sesong, når du bestemte deg for at det blir VM? Nei, altså Toren blir viktig neste år, like viktig som VM, men... Men det er jeg glad for, at altså sånn motivasjonsmessig så er det viktig at kanskje bra at jeg ikke har vunnet Toren ennå, for den er med å trigge deg når du skal planlegge trening og bli forberedt seg mot den, og samtidig så vet jeg at mesterskap hele tiden vil ligge i bakhodet mitt, og du vil tenke på det, så sånn sesongen sett under ett, så er jeg glad at det går tilbake til to ordentlige høydepunkt. Da er det lettere å være toppmotivert etter Tour de Ski også. Hvordan oppsummerer du sesongen etter Tour de Ski? Nei, nå oppsummerer da. Ja, du sa jo det på siste dagen, Tore, at det var siste gang av sesongen slutt, men du visste jo kanskje ikke at du hadde så rett. Jo, jeg visste ikke det. Nei, det er jo... Det blir jo, altså... Tore Ski, du kjenner jo at når Tore Ski er ferdig, så er på en måte... Sesongen på en måte mentalt over, og... Klart det trigget litt å gå og vaseloppe, og følte jeg hadde... Følte meg bra forberedt når jeg fikk 10 dager i høyden der, og følte meg sterk, så... Litt kjipt at man ikke fikk prøvd seg da. Og så ville han... Hva hadde du gjort da, når du så Jørgen Brink på rekordtid der da? Nei, klart det var et føre som hadde passet meg bra, så det hadde vært artig å være med.